Drepte en. Eller, fortsatt. Men det var civilien. Ja, ikke til helvete, nei. Nei, vi holdt på, ingen sa dette enda. Fokus, hele kommer her, hele landet bak oss. Drepte en, politi. Hele landet bak oss. Jeg ble full skåd, full fucking skåd med hele. La den holde inne. Ja, jeg ble faen skutt på som faen. Jeg ser jeg har en fyr bak. I helvete. Ikke abort. Nei. Har jeg ikke... Er du død, Ole? Neida. Men jeg suger ikke ute. Det er holdt til å komme. Skytt fra siden. Eller skytt ned. Hold inn i denne. Hvis jeg kommer mot meg, så tar han. Ja, jeg er det. Faen, det er faen med deg som organisert dette. Det er sikkert en hel gjeng med folk nå. Restorant! Gå og sjekk vondt. Ja, en gang det er åpen. Ta alt. Jeg ble skutt ned. Regne. Skyt. Tre stykker. Det er ikke det. Drept en til. Vil jeg fortsatt fort... Det er ikke her, og står ute her og sikter inn. Ikke gå ut av den her. Det kommer to stykker. Lille. Drept meg, du nå. Yes. Drept igjen. Lille keeper opp. Jeg lever her nå. Faen. Hæ? Det har åpnet døra bak siden. Jeg er så bare der, da. Eller du? Hva faen, 215.000 for jeg gjorde ikke en dritt. Sure thing, bitches! Woohoo! Kom dere inn da, for faen. Oi, helvete. Ok, nei, alle sammen. Straks. Vi må nesten kjøre på. Ja.